Nå filmer du. Ok, klar? Ja, ja. Klaro! Klaro! Det er bomba! Det er bomba! Det er bomba! Filmer nå. Det er bomba! Ja! Bomba! Taxi! Taxi! Space. How many people? Five. Where are you going? Corso Como. €5 per person. Si, si. Okay. One moment. No, no, excuse me. Go på andre siden, go på andre siden. Go på andre siden. In front. Lars, ta ditt buksesene med oppi da. Basel. No, Zurich. FC Zurich. Yes, very good. No Basel. No, fuck you, Basel. Basel is for pussy. Yes. Then you say when you're Italy, you say Vaffanculo, Basel. Vaffanculo, Basel. Si, si. Hey, Lars, give me prillen min, da. Se om du finner snusen min opp der. Gi meg gjerne grønne. Prøv, ikke mist alt sammen du har oppe her da. Gi meg en god snus, skal jeg finne. Takk. Disco fuel, in general. The club for fuckers. Yeah. Have you heard it? Yeah. You tried it? You pay 100. Everyone, if you were okay. In military Switzerland, you have go to the club or no? Why? Club, yeah. Club. The club for fuckers. Like this? Just for fuckers. Yeah, thank you. Do you have some paper? Oh, okay, yeah. For the hard guy. Oh, yeah. This is for the man, okay. Paper is for the pussy. Okay, okay. The door? No, door. Okay. See? Okay. Okay. Is it a good picture? Is it a good picture? Is it a good picture? Yeah. Okay, go to come. Vi skal på en askklubb her, vi. Lars, drit i dere sveitsiske folk her bak her, da. Vi skal på... Ja, vi skal på Corso Como. Han slapp av øret, Lars. Vi har sagt det 10 år nå. Ja, det har vært forskjellige stellinger her. Hæ? Nei, vi skal på... Vi skal til... De sveitserne vet ikke en dritt, da. Vi skal til Corso Como. Ja. Spør om han er Milan eller Inter, da. Spør om han er Milan.
Er det Inter? Ja, ask Milan og Inter. Yeah, when we get off, can we use our CD? I put it in a bag. I have this one. Huh? Cagliari. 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 Sola. Sì, sì. Sola. Sì, sì. Serie B? No, Serie A. Serie A? Cagliari. Ah. Ja, hotellet bort til venstre, Lars. Ser du? Ja, det er hotellet bort. Nei, høyre. Høyre er det. Lars, Lars! Jeg lever. Idiot. Idiot. Har du en tier til oss? Hæ? Hæ? Ja. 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 Se da. Ja, her har jeg gått utenfor fylla før. Du husker jeg satt der først? Ja, husker jeg satt der første dagen at jeg hadde gått innom det hotellet vårt utenfor der på fylla? Husker du det? Husker jeg sa det? Nei. Nå kommer Corso Como rett til høyre her snart. Vi har gått oppover her, skjønner du. Se her. Corso Como nå, tror jeg. Ja. Her, ja. Ja. Si grazie. €15 for those. Yeah. You have to pay €15 for you three. Lars, sånn vi snakker kjappe, snakker jeg om. Der. Spør om jeg la ut, da. Ja, vi har et par til. Ok. Nei, da går vi. Lauter? Lauter, ja, super. Grazie. What is thank you in Swiss? Excuse me? Thank you. How do you say thank you in Swiss? Thank you. Merci. Merci? Yeah, merci. Yeah, François? Yeah, merci. Si. Det går så kommer, si. Ja. Der. Hvilke synes du?